I denne episoden av Dyrepasserne. Ekornapene får endelig en hann inn i flokken. Oi, se her, ja. Dyrepasserne slår et slag for gjenbruk. Flotte blåbær. Og orangutangene får en vanskelig utfordring av dyrepasserne. Det var gøy. Er du tørstig? Se, der ser du den makken inni. Dyrene lever i ett med naturen. Vi har mye å lære av hvordan de utnytter ressursene de har rundt seg, og sjelden lar noe gå til spille. I jungelen bor ekornapene, som de fleste kjenner fra Pippi Langstrømpe-filmene. De spiser både planter og insekter, og ekornapene her i dyreparken er i tillegg veldig glad i å låne ting fra gjestene. Så det gjelder å holde godt på tingene sine. I dag består flokken av bare hunnaper. Men nå er Helene på vei for å hente en ny hann. Nå gleder jeg meg veldig til å treffe han. Det blir spennende å se hvordan han er og få han på plass. Kommer han. Vel, kan du bare sette han på traller? Der er du, tror jeg. Hei, ja. Ja, hei. Han ser veldig fin og rolig ut, men det er ganske mørkt inni der, så jeg kan ikke se han sånn godt. Men han kommer helt bort og kikker ut når jeg kikker inn. Ser ut som han hadde greit. Så nå er det egentlig bare å få han ut av kassa så fort som mulig, sånn at han slipper å sitte inne der. Hoene kan være ganske tøffe og gå sammen mot hannen. Fra begynnelsen så kommer vi bare til å ha de adskilt. Vi kommer ikke bare til å sette den rett inn i flokken, for da er jeg redd for at de kan finne på skadene. Sånn, da kan du komme ut. Han kikker over mot hoene på andre siden. Tydelig nysgjerrig. Nå har vi fått ny mann i flokken. Du, vil du ha en sånn drue? Ja! Det tyder jo veldig bra at han spiser med en gang han kommer ut. Ja! Da tror jeg egentlig at jeg bare skal ta og trekke meg ut. Og la han finne ut at det blir kjent her på egen hånd. Hans Petter er parkens altmuligmann. I dag er det orangutangene som trenger hans hjelp. Hei, gutten! Kan ikke bare gå forbi? Nei, vi kan jo ikke det. Vi kan jo ikke det. Vi må jo ha i rolle. Vi må ha i rolle. Må vi ikke velge det? Å, det var godt. Ja, kom her med. Å, det var godt. Ja. Oi, oi, oi. Det er tomt. Hverdagen min går jo ikke lenger opp og steller dyr direkte. Jeg har ikke noe med dyrene å gjøre sånn helt personlig, så jeg har ikke noe forhold til dem lenger. Men vi hjelper jo til der det trengs hvis det skal repareres litt og sånn. Nå skal jeg inn og rydde litt på øya. Det er en del stokker som begynner å bli dårlige med årene. De har stått her noen år, og de må vi få vekk. Vi får inn og skjære litt. I en dyrehav så er jo en av de viktigste oppgavene for en dyrepasser, det er jo å sørge for at dyrene er på innsida av innhegninga. Og det er jo spesielt viktig fordi vi har en del farlige dyr. Og da gjelder det også å være litt forutseende og prøve å se om det er ting som de kan bruke. Nå har vi sånn som disse stokkene, den er knekt. Og om at hun er sterk, han kan brekke de av, de kan legges over og brukes som bro. Det er jo det verste med disse store abekattene, de er ganske smarte, så her gjelder det å prøve å være litt smart også.
Hans Peter har også med seg en liten overraskelse til orangutangene. Det er jo en aktivitetsboks. Går under navnet grillen. Og nå jeg fikk lave hvor mange herrens år siden, så ble han rett og slett utslitt av bruk av vær og vind. Og så har vi restaurert den opp igjen da. Dette er dyr som blir veldig gamle. Så da gjelder det for orangutanger her at vi har forskjellige ting som vi kan ta ut og inn og fornye, sånn at de ikke hele tiden går med det samme hele tiden. Nei, vi gjør så godt vi kan, men det er en stor utfordring å få hverdagen til å bli så grei som mulig. Orangutangen er vår nærmeste slektning, bortsett fra sjimpansene. De er veldig intelligente og finner stadig nye bruksområder for ting de har rundt seg. En pinne kan brukes til å klø seg på ryggen og til å få tak i frukt og insekter som gjemmer seg godt. Og blader, det kan bli beskyttende hansker, sittunderlag eller skygge for solen. Det orangutangene ikke vet, er at det venter flere overraskende aktiviteter denne dagen. Hei! Vil dere ut litt nå? Ja, det var godt. Det er sånn i en ekonabeflokk at det er forskjellige rangordninger. Så planen nå er å slippe mekke ut sammen med noen hoer som jeg tror kommer til å oppføre seg. Sånn. Er du klar for inn til damene nå? Nå var det på tide. Hæ? Ja, får bare prøve. Kom da. Vær så god. Nå håper du blir fornøyd med dem. Og ikke minst at dere blir fornøyd med han. Så er jeg jo litt redd for at de kan finne på oss og skade mekke i rotte seg sammen, de jentene. Men hei, se her, ja. Så bra! Her har du fått deg kjæresten nå. Oi, ja! Hæ? Lukter jo godt. Ja! Det ser jo bra ut, da. I dyreparken er det en mann som er spesielt opptatt av gjenbruk, og som har en litt annen hverdag enn de andre dyrepasserne. To ganger i uka så er vi av gårde og henter frukt. Da er det sånn som overskudd som butikken ikke kan selge videre, som vi får til dyra. Altså, veldig mye av dette her som vi har her, det kan vi jo spise selv. Men det kan være bitte grann, for eksempel i en forpakning, så kan det være en tomat som er dårlig, og da kan vi det jo ikke selge. Så det er jo litt sånn vinn-vinn. I dag var det ikke så veldig mye, men noen ganger er det jo helt stuefullt her. Ja, det er en pose med noe veldig fint. Ja, det er så flott, ja. Og kjeks til Julius, ja. Ja, vi vet jo aldri, og vi får, vi vet jo aldri, og kvaliteten på det. Men i dag så det bra ut. Det her. Flotte blåbær. Det er jo helt topp. Nei, vi får videre. Men vi ses til mandag. Ja, fint. Ha det. Nå skal vi opp til dyreparken, og så kan vi løse det her igjen. Kompisen. Ja. Ja, der var du igjen. Du er flott, vet du. Ja. Kommer han kollegaen din over her? Ja, ikke la han få se noe. Ja, du er best. Du er så tøff. Ja, du er så tøff. Ja. Hverdagen i dyreparken den er veldig variert. Vi holder jo på med alt mulig bak kulisser som folk ikke får med seg. Gudenom det at de ser dyrpasseren steller dyrene.
Og det er det vi holder på med, og jeg holder på med. Nå må vi inn og gi noe frokost til orangutangene. For jeg tror de begynner å bli litt sultne nå. Hei, Louis! Da prøver vi å variere mest mulig. Så da tar vi og kutter vi litt opp. Så var den, Oni. Skal du ha den? Det å jobbe med orangutangene er egentlig veldig interessant. Det er litt variert, for du må både huske på at de er enormt sterke dyr, som potensielt kan være ganske farlige. Samtidig så er de jo veldig intelligente dyr, så vi må prøve også å finne på aktivitet for dem. Og her har vi fått litt gamle uniformer. Så har vi, heldige og fikk noe litt sånn kule bamser også. Så den. Alt som lager lyd, vet du, det er stas for Louis. Så den tror jeg vi tar med. Da har vi med to bamser og litt tøy. Du må være litt kreativ. Så noen ganger så kan det være vanskelig. Men andre ganger så er det jo veldig gøy. Spesielt når vi får litt sånn gøye nye ting. Og du ser at, dyrene gleder seg. Jeg fant en sånn boks her med bringebær. Som vi har fått inn i frukten. Når vi sorterer gammel frukt på butikkene. Da kan vi legge den oppi her, og så få de litt å jobbe med. Sånn. Skal vi se på Louis her nå? Nå har han fått tag i løva. Kanskje den begynner å lave noe lyd? Han fikk litt lyd ut av han. Det var gøy. Nå ser vi jo at den fungerer veldig bra, den der kassa som er der. Den pirker opp bringebærene lett som bare det. Så nå må vi kanskje avansere litt. Nå har vi en plan på en ny maskin også. Den blir litt mer intelligent. Og så forhåpentligvis så synes orangutangene at det også blir litt gøy. Hallo. Hei, hallo. Nå skal du jobbe, Ast. Ja, men det er ikke plast på den, du. I Norge kaster vi 436 kilo søppel hver i året. Det er nesten like mye som 4000 bananer. 10% av dette er mat. Noe som betyr at vi kaster rundt hver åttende handlepose rett i søppelet. Det er jo veldig mye plast, da. Så det er jo... Den største jobben er jo å fjerne plast, for det... Vi kan ikke la det stå i plast. Det må liksom få lufte seg. En del dyr, de må ha god kvalitet på det vi gir dem. Så hvis det er råt eller antydning til mygg og sånt, så blir ikke det gitt til dyra. Det er gjerne sånn at jeg vil helst ikke gi noe til dyra som man ikke kan spise selv. Ja. Men stort sett er jo folk flest ganske kresende, så ting som blir hevende og fremdeles ganske greie å bruke. Mm. Nå skal jeg slippe inn Mackie sammen med alle de andre. Og da har det vært litt viktig å ha litt nye elementer i visningsrommet, med litt ny aktivisering. Og da har vi gjort det vi kan for at dette kommer til å gå bra. Hei, venner! Det jeg er mest bekymret for, det er at hoen finner at de skal ta den sammen. At de blir mange mot en. Og da kan de skade den, og i hvert fall kan de jo ta livet av den.
Var det litt skummelt? Ja. Sitter og mekker rett der. Nå kommer han. Oi, se her, ja. Ja, ja, det her gikk jo over all forventning. Hun koser seg virkelig mekkig her. Det var akkurat det her jeg forventet meg, men det kunne ikke vært noe bedre. Det her gikk jo over all forventning. Tydeligvis så hadde jo mekkig funnet seg en favoritt som han fikk lov å kose litt med. Så han var jo ikke så veldig interessert i de andre eller i den nye aktiviseringen, men nå er det kanskje bare å begynne å telle det annet, at det kan komme noe smått. Det er det som er hele målet her, så det er kjempegøy. Da skal vi opp til Helena og ta ned noen trær på Ekornabøya, for der er det noen som begynner å vokse tett på, at det er en fare for at de kan hoppe ut. Handfører, da er det bare å løfte. Ja vel. Prøv da å lufte hans Petter litt. Vi har vært hos Ekornabben og tatt ned noen trær. Så i stedet for å hive dem, så hiver vi dem inn her til kamelen. Og så la vi inn en svær selje her til kamelen for noen uker siden, og den hadde de spist helt ren. Så nå reinkapper vi den litt, og så får Trond den, så kan han sette den inn til papegøyen. Så har han liksom gjort misjonen mange ganger her før han blir flis. Hallo, Nivi. Hei. Nå var maskinen blitt ferdig. Det er så deilig. Ja, det er jo helt topp. De er jo greie å hjelpe oss. Ja. Så dette blir gøy. Det gjør det. Få se. Ja, hvordan fungerer den? Tanken var jo at vi skulle få de til å bruke noe væske for å få ting til å flyte opp. De gode bitene som ligger der. Jeg vet ikke om du har noen idé om hva vi kan ha oppi? Ja. Jo, jeg har jo... Jeg har litt frosne jordbær. Måske de vil flyde i vann. Ved å fylle vann fra drikkestasjonen opp i røret, skal bærene flyte til overflaten, slik at orangutangene lettere kan få tak i dem. Ja vel? Ja. Må vi se da. Jeg er veldig spent. Louis er i hvert fall en kjære i bag deg. Det ser jo ut som at de har skjønt hva det er, men de er jo veldig testens, da. Kanskje vi må begynne å fylle den litt for dem? Det kan være, for ellers skal jeg fylle den helt opp med vann og fylle noe i. Og så den efter fjerner det litt av vannet. Så du gradvis reduserer, så må de holde takt og øke. Ja, de er så klare å huske at når vannet er fylt, at det er enklere å få det ut. Det kan jo hende. Sånn. Jeg er litt usikker på hva det er med tykker nå. For jeg så, at han suger en masse vann opp, og så spytter han det ut igjen.
de hadde funnet ut av noe med en gang, så hadde ikke aktiviseringsleken vært god nok. For de er såpass smarte at vi må prøve å være hakket glupere enn de og finne på noe som gjør det litt vanskelig for dem. Så det å bruke lang tid på en aktivisering, det er kjempeviktig for at aktiviseringen skal være vellykket. Mens orangutangene har fått en utfordring de kan bryne seg på i lang tid fremover, og dyrepasserne fortsetter å finne nye måter å bruke gamle ting, har ekornapehannen funnet seg til rette i flokken, og kanskje blir de flere om ikke så alt for lang tid. I neste episode av Dyrepasserne. Hønene på kutoppen får en overraskelse. Maria får besøk fra akvariet i Bergen. Han var veldig fin. Og geparden Kimani lurer hele Norge. Den siste uken har tusenvis av nordmenn gledet seg til å se noe så sjeldent som en gepardfødsel. Nå er det bare kort tid til at vi forventer at hun skal få unge.